Hei alle sammen, velkommen til en ny vlogg. I dag er det mandag. Ikke så veldig fint vær i dag. Jeg er veldig skuffet. Jeg føler jeg skikkelig mensensmerter i dag, så det er litt sånn kjipt. Men det går fint. Så synes jeg bingo her. Hei, innskyld, jeg har ikke meningen å vekke deg. Du er så søt, gutten min. Åh, jeg må vise dere. Jeg lagde en skikkelig søt reel. Eller bingo lagde en skikkelig søt reel i sted. Se på den her. Time to check my social media. Jeg bare synes den var så kul, den lyden der, så jeg måtte bare lage en reel når jeg så den. Men jeg tenkte å starte den vloggen her med en aldri så liten Chiquelle-haul. Altså, hvis dere trenger sommerskjoler, hverdagsklær, chilleklær, altså jeg føler Chiquelle har alt det, og de er så flinke på hvert fall kjoler. Altså, har dere sett de kjolene de har på nettsiden deres nå? Det er helt... Det som er litt dumt er at de blir fort utsolgte for ting, fordi at mange av de kjolene selger så bra. Så man må være litt sånn rask ute egentlig, hvis man vil ha noe. Men jeg har i hvert fall en rabattkode til dere, som er veldig eksklusiv, for den varer bare i 5 dager. Og det er VIBU20 for 20% rabatt. Så den er veldig grei å ha hvis du skal kjøpe noe derifra. Den første tingen er en søt liten rosa topp. Jeg kan poppe opp et bilde av den her. En liten sånn der... cardigan med korte ærmer, og så har den en krage, og så har den skikkelig stretchy stoff. Digg, jeg elsker stretchy. Jeg føler at stretchy, når ting er stretchy, så er det så mye mer, det virker som så mye mer kvalitet. Så det er digg, og så er den ribbed da, som er liksom, man må ha ribbed på ting. Den her tok jeg i størrelse, nei det er one size, de har veldig mye one size på ting, og da er de ofte de tingene veldig stretchy da, så jeg tror ikke man skal være redd for det, men la oss prøve den. Her er da den første toppen. Den var veldig søt, men den var litt kort. Men den var skikkelig søt. Jeg likte skikkelig godt stoffet på den. Og at den har sånn krage. Så den var supersøt. Veldig søt. Jeg elsker den rosa fargen her. Babyrosa. Den neste toppen er en t-skjorte. Jeg hadde skikkelig lyst på en litt sånn der oversized t-shirt egentlig. Vi har ikke så mye sånne klær. Så da tok jeg den her. Den var skikkelig oversize også. Herregud, og det her er størrelse small til og med. Ja, det er størrelse small. Men jeg bare likte skikkelig godt fargen på den. Og man kan gjøre så mye, føler jeg, med oversize t-skjorter. Man kan liksom ta den under BH-en eller sports-BH-en eller noen sånne ting. Du kan ha den opp i buksa. Ja, jeg føler det er så mye man kan gjøre det. Sånn ser den ut. Skikkelig fin. Jeg digget den her. Nå har jeg da tatt den liksom under BH-en. Og jeg tenkte liksom bare den t-skjorta her med en sånn jeans-shorts. Og de skoene her. Hvor kult hadde ikke det vært. Sånn skikkelig festival-look. Vil du komme og si hei? Vil du komme og si hei til YouTube? Se nå. Kos! Åh, så flink du er, Bingo! Åh, du er så flink! Er du god gutten til mamma? Åh! Au! Ok, neste skal du ta den posen der. Neste ting er også en genser. Så den her har jeg sett på bilder, er skikkelig søt. Dette er da en sånn genser som har litt sånn uvanlig utringning, vil jeg si. Den har også sånn stretchy, godt materiale. Men dette er da i fargen small. Nei, fargen small. Størrelse small. Ok, så sånn ser den her ut. Den var skikkelig sånn, det var veldig annerledes å skulle ta den på, fordi at den sitter liksom ikke, det føles liksom ikke ut som at den sitter riktig. Men jeg synes det var skikkelig kult at den var litt sånn annerledes, og det er en vanlig genser, men den er litt mer sånn pynta. Så du kan liksom bruke den på litt mer sånn, hvis du skal ut og spise, eller et eller annet sånt der da. Den siste tingen jeg valgte er en kjole, en søt liten sommerkjole, som er i den der fargen her. Så den så bare veldig fin ut, veldig søt. Jeg elsker seriøst sommerkjoler, det er så koselig. Du, skal du bite på alt du ser, så søt han er. Så kjolen ser da, herregud. Jeg setter pris på at du prøver å hjelpe meg med å åpne den her, men at du drar den vekk når jeg åpner, det hjelper ikke. Den ser da sånn her ut. Se så søt den er! Den har da en sånn der glidelås bak her, så er det veldig sånn her tynt og deilig stoff, men fortsatt ikke sånn at man kan se gjennom. Fy søren, du er frekk altså! Helt ny kjole! Greit, la oss prøve den. Altså, dere. Se hvor søt den her er. Se hvor fin farge. Jeg skal vise. Jeg må vise litt bedre lys. Se hvor fin den her er.
herregud, den er jo nydelig. Den er jo helt perfekt. Jeg elsker liksom lengden på den. Den er ikke alt for kort. Jeg tror virkelig det må være en ny favoritt. Altså, se hvor søt den er. Se hvor feminin den er. Åh! Vil du ha den på meg i dag? Så ja, det var hålen. Husk koden VIBE20 for 20% rabatt hos Chiquel. Og den koden varer bare i 5 dager fra dere ser denne videoen her. Så nå tenkte jeg å dra en tur på trening. I dag er det bein som er på agendaen. Jeg skal faktisk trene glutes og quads i dag. Nå er jeg faktisk på dag 2 i uke 5 av guiden min. Som, hvis dere ikke visste det, så følger jeg min egen guide nå, som jeg lanserer så veldig, veldig snart. Og den har jeg jobbet med veldig lenge nå, men jeg bruker lang tid for å perfeksjonere den, fordi at jeg vil at når jeg først gir ut et produkt, så skal det være veldig, veldig bra, og det skal liksom være verdt alle pengene, og virkelig hjelpe dere så mye som bare overhovedet mulig. Og så driver jeg og tester den ut selv også, bare for å vite at den er helt top notch. Men den kommer ut veldig snart, så gleder jeg. Jeg gleder meg så veldig mye. Det er liksom den første guiden jeg lanserer, og som sagt, det kommer mange guider etter den her. Jeg har sagt det før også, men det kommer fullkropp, det kommer hjemmetreningsguide, det kommer for nybegynnere, og ja, det her er bare den jeg ville starte med. Men ja, nå tror jeg at jeg kjører på trening, og så ses vi der til en skikkelig bra beinøkt. Oh, I'm slipping away, so don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze, so where do we go, nah, nah. Just let me know that I am safe, here in your arms, I wanna stay, stay. I'm slipping away, so don't let me go. Så tenkte jeg i hvert fall å vise dere noen produkter som jeg pleier å bruke, for nå har jeg ikke sminket meg enda. Og jeg sminker meg litt annerledes liksom nå på sommeren. Jeg liker å ha det litt lettere og litt mer sånn glowy og sånne ting da. Det jeg liker veldig godt å gjøre er at jeg tar på den her først. Uansett om jeg skal ha på foundation eller bare gå uten foundation, så liker jeg å ta på det serumet her. Altså, den her er så bra. Den liksom gir en skikkelig fin glød, den jevner ut litt. Men samtidig så er det liksom et serum. Det er liksom ikke noe tjukt og tungt som du har på huden. Så hvis jeg skal på trening også, og jeg vil bare føle meg litt freshere, så bruker jeg liksom den her. Så det jeg gjør er at jeg tar sånn 3-4 pumps av den her. Jeg begynner å gå tom for den også, for jeg har brukt den så veldig mye. Den gir en så fin glød. Den blander seg liksom inn i huden din. Og bare gir en sånn skikkelig fin fløyelsmik finish. Jeg vet ikke om dere ser liksom finishen som jeg får på huden min nå. Det er kanskje litt dårlig lys. Her ser dere mye bedre. Se på den glowen der. Det gir bare en sånn skikkelig fin, naturlig tint. Jeg kan linke den nede i infoboksen. Det er ikke noe sponsor eller noe sånt, men jeg bare liker den veldig, veldig godt. Men så pleier jeg bare å gå inn med litt sånn concealer, bare for å dekke litt og bare lysne opp litt under øynene. Og så bare blander jeg det ut med fingrene, egentlig. Sånn, og så. Den her fikk jeg i en eller annen glossboks for en stund siden. Jeg føler at flytende blush gir liksom et mye, mye mer naturlig resultat. Og den her har liksom en veldig sånn knæsj farge sånn rett fra flaska liksom. Men jeg føler at når man blander den ut, så blir den skikkelig sånn naturlig og søt da. Søt farge. Og så går jeg inn med et sånn gjennomsiktig pudder som er helt sinnssykt bra. Hvis jeg finner den, så kan jeg linke den også. Den ser sånn her ut. Det er samme merke som den her, By Terry. Det pudderet her er sånn, det bare suger opp liksom all fuktighet. Så hvis du har litt sånn der kombinasjonshud, sånn som jeg har da, kan bli litt oljet og sånne ting, så er den her
helt amazing. Så jeg bare tar på litt grann hvor jeg på en måte... Oi, herregud, det kom mye. Så litt liksom på nesa, litt sånn i T-zonen her. I tillegg så føler jeg at den bare skjuler porene sånn helt sykt. Cool! Ja! Du ligger her i soven mens mamma sminker seg ferdig. Så neste ting jeg gjør er å liksom bronze opp litt mer, fordi jeg liker å ha litt sånn contouring på en måte. Og da bruker jeg det pudret her. Jeg kan linke alle de tingene jeg bruker nedenfor egentlig, sånn at dere finner det. Og det pudret her liker jeg skikkelig godt, for at det lukter så godt, og det gir en skikkelig fin farge. Så den her bare tar jeg der jeg vil liksom konturere litt. Litt under skinnbeina. Og så liker jeg bare å bruke litt som øyenskygge også. Det skal begynne å regne snart. Ok. Det tordner noe sånt. Wow. Det er litt rart. Det er litt rart. Og så for bryn så gjør jeg liksom ikke så veldig mye nå. Men jeg liker å bruke en sånn brow gel som det her. Den her fikk jeg også i en glossy box. Og bare liksom børste bryna litt oppover, så det blir litt mer sånn, litt mer fluffy. Og så med vippene så bruker jeg vippetang, og så bruker jeg den maskaren her som jeg brukte skikkelig mye i fjor sommer også. Og jeg liker den skikkelig godt, fordi at jeg får bare, jeg føler at man får sånn mye mer naturlig liksom vipper da, enn å bruke helt svart maskara. Så da vipper jeg de først, og så tar jeg på liksom et tynt lag. Og så mens det liksom tørker, så bare tar jeg på meg litt sånn Carmex. Jeg liker den her med kirsebær smak. Og så tar jeg bare den lip lineren her. Men jeg tar bare og liner de liksom litt grann over. Bare liksom her nede og oppe, sånn at det skal bli skikkelig naturlig da. Sånn her blir resultatet, for dere ser det mye bedre her, men veldig sånn... Lett og frisk sommerlook. Er du så søt, lille gutten min? Altså, en liten update på Bingo, for det er noen som spurte om jeg kunne ta en sånn update på han. Han er et halvt år nå, så vi har hatt han i 4 måneder. Og jeg hadde snakket faktisk om det her om dagen, at det er så rart at vi bare har hatt han i 4 måneder, for det føles seriøst ut som vi har hatt han for alltid, liksom. Og han har blitt 2,6 kilo nå, og han var jo... 1 kilo når vi fikk han, når han var 8 uker. Det som er sykt er at søsknene hans, som kullsøsknene hans liksom, er, altså den ene broren var 5,2 kilo, og den andre broren var 4,7, så de er nesten dobbelt så store som han. Så han er liksom absolutt minstemann i hele kula. Det er så søtt egentlig. Jo, det er ikke søtt. Og i går så badet du i havet for første gang. Ja. Så flink var du. Og det som er så gøy egentlig, er at jeg føler at jeg visste jo hvordan det var å skulle ha hund, så jeg gledet meg skikkelig til det. Men jeg føler at Eduardo har liksom blitt enda mer knyttet til han, og enda mer gladere i han liksom, jo mer tiden går, så det er skikkelig gøy å se. Jeg vet at det har blitt veldig mye snakk om klær i denne videoen her, men jeg har jo på en måte fått tilsendt veldig mye nytt det siste. Se på den fargen her. Altså, Able lanserer en ny kolleksjon torsdag 8. juli. Og se på den fargen her! Altså, jeg elsker seriøst den fargen her. Se så fin den her! Jeg har lenge håpet på at Able skulle komme ut med noen skikkelig knæsje farger. Og nå gjør de det. Jeg kan vise dere, for de kommer med... De kommer i mange forskjellige farger, egentlig. Så den kolleksjonen her heter da Animal-kolleksjonen. Fordi at den har liksom... Mønstret er liksom sånn her da. Litt sånn der... Animal print, og da kommer de i sports-BH, de kommer i shortser, tights og crop top. Og jeg har small i trenings-BH-en og shortsen, men jeg tror jeg må size opp i tightsen og crop topen, fordi at jeg hadde small i de, og de satt litt sånn, litt for tight. For jeg føler at tightsen blir på en måte litt sånn strammere. Men de er fortsatt stretchy, og de har scrunch i rumpa. Og de fargene de kommer i er... svart, de kommer i denne fargen som er teal eller mint eller noe sånt. Og så kommer de i denne fargen her, mauve, hvordan sier man det? Mauve. Og så kommer de i grå, lysegrå. Og så kommer de også i blå, en sånn ganske sånn knæsj blå farge. Så det er ikke kommet ut enda når dere ser denne videoen her, men det kommer ut på torsdag. Først kommende torsdag så kommer de ut. Og sånn her ser BH'en ut, den sitter skikkelig bra på. Den har sånn... kryss i ryggen. Nei, jeg er bare skikkelig fornøyd med den kolleksjonen her, for jeg føler at den... Jeg liker sånn knæsje farge. Jeg har liksom ventet lenge på det, og det er skikkelig sommerlig. Jeg føler at den får liksom til å se litt brunere ut også. Og det er jo alltid et pluss. Men ja, jeg skal til å trene bein nå. Jeg tror ikke jeg tar og filmer det i dag, fordi jeg har allerede med en beinøkt i denne videoen her. Men det her er det jeg spiser før trening. Bare rundstykke, jeg vet ikke hvilket rundstykke det her er, men det er i hvert fall et sånt rundstykke med litt skinke, paprika og melk. Jeg føler folk fortsatt tror at man må spise veldig
avansert eller uvanlig liksom, når man driver og trener, men egentlig så funker liksom vanlig mat like bra. Man skjønner liksom, man tror kanskje at man må spise noe helt annerledes da, men vanlig mat funker skikkelig fint så lenge man får i seg det man trenger av proteiner, karbohydrater og fett. Men jeg tenker egentlig at jeg spiser opp maten min og drar og trener nå, og jeg tror at jeg avslutter den bloggen her nå. Og jeg håper og tror at jeg får vlogga mye fremover. Så bare kom med ønsker i kommentarfeltet om hva dere vil se av livet mitt, eller hvilke videoer dere vil se, eller hva som helst egentlig. Og forresten, jeg kommer til å linke til de her når de kommer ut i den videoen, så hvis du ser den videoen her etter at den har kommet ut, så ligger linken nede i infoboksen. Men når det er sagt, så håper jeg dere likte den vloggen her. Og så får dere ha en kjempefin dag videre, og så ses vi igjen i neste video.